Endelig er vi klar med review på Vismax sin nye Renault RX 200S. La oss kikke hvordan den fungerer. Hei, velkommen til eSmokers.net. Mange av dere har ventet på reviewet på Vismax Renault RX 200S, og endelig er vi klar med det. Dette er en fantastisk mod. De av dere som vurderer å gå og investere en sånn, klikk pause nå og gå og bestill. Dette er noe av det råeste jeg har vært med på. Det er en fantastisk bra mod. Den er ufattelig enkel å bruke. Den fungerer, leverer noe helt vanvittig. Så det er absolutt verdt å investere seg en sånn mod som det her. Designet på modden er ufattelig flott. Den ligger så perfekt i handa, så du skulle nesten tro det at de har brukt min hand til å gjøre avstøypinger på den, for den passer helt perfekt i handa. Knappene, skikkelige knapper, du hører det er skikkelig klikk-knapper. Den yter og leverer, som sagt, helt fantastisk. Jeg kjører nå med ePro og Esigeti sin Billow version 2 tank, og jeg kjører den på 30 watt, og det er helt vanvittig produksjon. Kjører 30 watt på en annen tank, så er det omtrent som å dampe på en Sigalike eller et startkit. Så vi skal ta en nærmere titt på den. Den kommer levert i en flott, solid eske. Står litt reklame rundt hele boksen. På baksiden, litt informasjon. Står hva som er i boksen, mod, USB-kabel, manual og garantikort. Litt om produsent. Jeg skal så røre selve modden. En for så vidt ganske stor brukermanual. Det var på mange forskjellige språk. Greit om kortfattet hvordan modden fungerer, hvordan du justerer på menyen, litt om spesifikasjonene på den. Helt grei manual. Et advarselskort. Og USB, lade- og oppdateringskabel. Modden han er 50 millimeter vid, han er 40 millimeter brei, og han er 84 millimeter høy. Så det er for så vidt en ganske liten mod. På bildet ut av han så han ufattelig stor ut, men du ser, når han ligger i handa mi nå hvor liten den er. Jeg var faktisk veldig overrasket selv over at den var såpass liten som den er. Det er jo da en 200 watts mod. Han har en range fra 1 til 200 watt. Han har motstandsrekkevidde fra 0,05 til 1,5 ohm i TC-mod, og 0,1 til 3,5 ohm i variabel voltage-mod. I TC-mod så går han fra 100 til 315 grader Celsius, og fra 200 til 600 grader i Celsius. Nei, i Fahrenheit, mener jeg. Har batteriluka. Det er det eneste som
Jeg synes det var litt sånn knotete. Det er en veldig liten kant å få tak i. Og jeg som ikke har negler i tillegg, så er han litt vrien å få opp batteridekselet på. Men det er egentlig bagateller. Drives av 3-18650 batteri. Veldig godt merket med minus, pluss og minus. Og stropp for å løse ut batteriene. Går automatisk på. For å slå den av 5 ganger på fyringsknappen, og for å slå den på igjen 5 ganger. For å justere i menyen på den, 3 ganger på fyringsknappen, så ser du så begynner det å blinke på variabel voltage. Trykker på venstre knappen, så blar du ned, så begynner den å blinke på informasjonen nede på ampere. Og en gang til, så begynner batteriet å blinke. Og en gang til, så går den tilbake igjen. Trykker du på høyre knappen en gang, så går den over til TC Nikkel. En gang til, TC Titanium. En gang til, TC Stainless Steel. Og enda en gang, så kommer du opp i TCRM-mode, altså de forskjellige som du kan lagre selv. Der har han 3 modes som du kan lagre. Gå ned på, som viser amperen, trykker en gang, så går han over til puffteller, viser antall ganger. Trykker en gang, så viser han minutter du har puffet på. En gang til, så går han tilbake til ampere. På batteri så kan du velge om du vil ha prosent sånn som jeg har, eller om du vil ha den vanlige batteriindikatoren. Jeg synes det er greit med prosenten. Det er faktisk de innstillingene som er i selve menyen på han. Så det er som jeg sier, han er ufattelig enkel å bruke. Du har et par hurtigfunksjoner på han. Fyringsknapp og venstre knapp. Så slår du stelt on. Sammen igjen, stelt off. Venstre og høyre knapp, så låser du key unlocked. Hvis du slår av modden og trykker høyre knapp og fyringsknapp, så kommer du inn i TCR-settingen. Der kan du justere de 3 som du har. Fyringsknappen for å bla videre bort til justere. For å gå ut igjen der, så må du bare vente til han selv går ut av systemet. Hvis du holder høyre og venstre nede samtidig, når han er av, så snur han skjermen. Samme på nytt igjen. Hold høyre og venstre nede. Og tilbake. Så du trykker 20 ganger på fyringsknappen. Så får du opp versjonen. Det er det som er på modden som du trenger å, eller som du kan justere på. Den har vanlig 510 connector, fjærbelastet. Den har mini-USB lader og oppdatering. Godt med ventilasjon i bunn og på sidene. Det er egentlig ikke så forferdelig mye mer å si om menysystemet på han. Han er, som sagt, ufattelig enkel å bruke. Så, veldig greit med at du har
har de, jeg kaller det hurtigfunksjonene å bla imellom her. Du slipper å ville deg inn på en masse menyer for å finne fram. Her kall det 3 undermenyer. Og så får du justert det du trenger. Så, i mine øyne, det fantastisk. Det så perfekt som det går an å bli. Jeg liker det enkelt og greit, men allikevel så skal det være en fullfunksjonabel mod som jeg kan bruke i både temperatur og i variabel voltage. Det ikke ofte at en klarer å være kortfattet i et review, for en føler det at en gjør et dårlig review. Men på Vismax sin relå, så det faktisk ikke noe spesielt mer en trenger å ta med, for den så enkel og grei å bruke at bare med få enkle ting så har du egentlig lært det du trenger å vite om den. Og som jeg sier, den leverer vanvittig. Og selv nede i lav watt så leverer den ufattelig godt. Hvis jeg skal klage på noe, det egentlig ikke jeg klager, for det et problem som går igjen på veldig, veldig mange modder. Det hvis du kjører den i veldig høy watt, eller høy temperatur, så har modden en tendens til å få litt temperatur. Men det ser jeg på de fleste andre som jeg kjører høye temperaturer på, så altså, damper du mye på den, så blir modden automatisk varm. Det har med at tanken blir varm, og varmen forplanter seg i modden. Så det jo ikke et problem egentlig. Men det var bare for å ha noe å nevne. Ellers så han har imponert meg helt vanvittig. Så som jeg sier, vurderer du å kjøpe han, det ikke noe mer å tenke på. Gå og kjøpe han. Det så vel verdt pengene som det går an å bli. Watt. Det absolutt. Ikke vurdere mer. Kom deg av gårde og kjøpe den. Takk for at du valgte å se på ismakers.net. Hvis du ønsker å se mer av mine filmer, så du velkommen til å klikke subscribe. Takk.